for eksempel i verdenscupen i skiflyging i Kulm i Østerrike, der han satte bakkerekord med 169 meter. Han ble for øvrig nummer to i konkurransen etter østerrikeren Norbert Neuper. Nykänen har problemer i nedslaget, og lenger hopp er det vel trolig nesten ikke mulig å stå på i Kulm. Og vi kan godt forstå at Nykänen vant i tåka i Holmenkollen, med en slik dristighet som den han viser her.